Klokka er nå 9:30. Mikkel sov til cirka 8:30 i dag. Så vi har spist, og vi har lekt litt og koset litt. Og nå er vi egentlig klare for å starte dagen. Han ligger nå på matta si og driver og leker litt. Ja, skjønner du? Du ligger oppå han, skjønner du, Kjakan? Han leter etter reinsdyret sitt. Men han har klart å legge seg oppå det, så kanskje jeg skal gå. Skal tante komme og hjelpe deg? Han har på seg den utrolig fine pysjen som han fikk av Erlend og Maria og Aurora til jul i fjor. Som er Jungelboken fra Poland og Pyre. Ja. Ja, du ligger oppå det. Se her. Hvis jeg går... Ja, det er litt vanskelig å få tak i, skjønner du? Men det er her. Jeg ser hodet. Her. Ja, var det bedre når du fikk tak i den? Ja, var det bedre når du fikk tak i den? Ja, der. Ja, skal du dele med tante? Det er hyggelig. God morgen. Vi har sovet lenge i dag. Eller jeg var våken 9:30 da. Så ikke sånn kjempelenge, men lengre enn vanlig. Og nå sitter vi i senga, for vi skal spise frokost. Vi har bestilt morgenlevering i dag, så vi har bestilt spansk frokost. Så det er litt sånn spekskinke og oster og sånn. Og så skal vi plukke opp Mikkel etterpå, for vi skal jo på babysvømming i dag. Siste kursdagen for oss, fordi vi er i Malmø neste uke. Klokka har blitt 12. Jeg og Mikkel har nettopp tatt oss en liten... Ja! Tatt oss en liten lur. Mikkel fikk sove en times tid. Jeg sov et kvarters tid. Men... Jeg tror vi har sovet godt begge to. Nå skal Mikkel ha mat ja, om en 20 minutter tid, kanskje. Og så skal vi opp til farmor klokka 1. Ja! Så nå har vi nettopp skiftet bleie og kledd på oss for dagen. Til og med jeg har kledd meg og har på de samme klærne som i går, for at jeg skal ta meg en dusj når jeg har vært hos farmor, for jeg og Guru skal treffe noen veninner på kafé i kveld. Så jeg skal ta meg en dusj før det, men jeg får ikke dusja nå mens jeg har Mikkel her, for jeg tok han. Jeg kunne ha dusjet mens jeg sov, men du vet aldri hvor lenge jeg sover, så jeg tør ikke å ta sjansen på det. Så jeg fant ut det at jeg får se litt sånn ut når jeg skal opp til farmor, så kan jeg ta meg en dusj etterpå. Ja, snakker du med blekkspruten? Og så svarer han ikke, gitt. Ja, nei, det er... Jeg får ikke gjort noe med den frekkheten, dessverre. Ja, du får kjefte litt på han da, siden han ikke svarer. Ja? Ja. Mikkel og jeg er klare til å gå til oldemor. Jeg skal ha med vippestolen opp, og så har jeg med litt stæsj i... Veska har blant annet rundstykken jeg bakte og sånn. Og så må vi ta med oss Mikkel da. Jeg vil kanskje ikke glemme Mikkel. Det er flaks jeg ikke skulle være borte veldig lenge, for sånn her ser det ut når Guro og Petra har vært på besøk. Vi pleier å være litt sånn lure at når vi skal ha med oss veldig mye enten fra bilen og inn til meg, eller fra meg og ut i bilen, og de hadde jo fått parkeringsplass rett her, så tar vi det gjennom vinduet. Og det har de gjort når de har hentet alle tingene til Mikkel, men lokke igjen vinduet var de... Det var litt for mye å be om, tydeligvis. Petter har slått på stortromma i dag og lagd Hello Fresh-oppskrift, men det er hjemmelagde laksekaker. Er den kaka liksom helt hjemmelagd? Mm. Så i andre dager får du den så fin da.
Og så er det med poteter og gulrøtter. Ja, ovnsbakte. Med timian. Oi. Det var fantastisk god middag. Det må jeg si. Det smakte bare, det smakte veldig godt, egentlig. Jeg skal en tur ut på kafé sammen med Helene og Pia, og så tror jeg også Iselin skal være med i dag, etterpå. Frem til det så tenkte jeg skulle prøve å få rydda litt, fordi at hun kommer jo og vasker i morgen, så vi må få rydda de områdene de skal vaske. Så det tenkte jeg at jeg skulle gjøre nå frem til jeg må kjøre. Mikkel ligger og hviler etter svømminga. Etter en sånn dag etter babysvømminga, han blir altså så sliten og trøtt. Så han, det tok litt tid for han å sovne, men så når han først sover, så sover han veldig tungt. Så han får seg nok en god søvn, eller søvn. Han får seg en god lur nå. Og så er han jo da oppe frem til han skal legge seg. Skal ut og møte Iselin og Helene sammen med Guro. Har med denne Sean Paul-genseren som jeg har fått av mamma, og en svart tights-bare. Har fått dusja, fikk sove litt etter at jeg kom hjem fra farmor. Føler meg litt mer opplagt nå, for å si det sånn. Det var utrolig koselig hos naboen. Altså, det høres ut som jeg har vært hos naboen, men jeg har ikke vært hos naboen. Jeg har vært på spisestedet hos naboen. Sammen med Guro og Helene. Det var utrolig koselig. Iselin rakk dessverre ikke å være med, så hun får være med neste gang. Men det var veldig, veldig koselig. Nå er klokka blitt over 8. 2 timer gikk fryktelig fort. Når man først sitter der bare og preker og skrevler, så ble jeg plutselig veldig usikker på om jeg hadde på meg genseren feil bein, men det hadde jeg ikke. Takk og lov, jeg kan klepe meg. Men jeg vet ikke helt hva resten av kvelden kommer til å bestå av. Jeg er veldig trøtt, men jeg kan ikke gå og legge meg når klokka 8:30, vet du. Altså, jeg kan jo det, men jeg kan ikke det, for jeg skal ta vaska, og jeg skal rydde ut av oppvaskmaskinen. Så jeg bruker det som en unnskyldning for ikke å legge meg riktig enda, men det blir nok tidlig kvelden i dag, altså. I butikken i stad så fant vi 3 ting til juletaste-testen. Zero har kommet med saft som er da med smaken av julebrus. Men så blir jeg litt sånn, for de gjorde liksom veldig poeng ut av at det var 2 forskjellige farger, men så ble jeg plutselig veldig usikker på at kanskje ikke det er 2 forskjellige smaker. For det står jo bare smak av julebrus, men jeg har skjønt det som at den skal smake som brun julebrus, og den skal smake som rød julebrus, og jeg synes faktisk det, altså, jeg synes i hvert fall det er forskjell på smaken på det. Og så fant vi også en Urge Holiday Flavor. Så da skal jeg sette det sammen med det andre som vi skal smake på i taste-testen, som er en del av Blogmus. Så fortsatt da, så er det jo en stund til dere får se at vi smaker på det. Men jeg tenkte jeg kunne nevne det i vloggen, for i fjor så kom det jo også saft med julebrusmak, men innen desember så var jo alle butikkene utsolgt for den. Jeg fikk tatt vaska og rydda ut av oppvaskemaskinen. Nå lurer jeg på om jeg skal lage meg en kopp med te og så sette meg og se på film. Jeg har ikke, etter at jeg fikk nytt internett her, så har ikke Chromecasten min funket, for den var jo satt opp til det andre internettet mitt. Men når Guro og Petter var her og leverte Mikkel i går, så hjalp Petter meg sånn at jeg fikk tatt det på det nye, så nå kan jeg se film på TV-en igjen. For, altså, jeg hadde klart å finne ut av det ved å google det og sånn, men så har jeg vært sånn, nei, jeg kan spørre Petter, for det har ikke liksom hasta. Jeg har ikke sittet her og sett på film på telefonen min og tenkt, å, jeg skulle hatt det på TV-en, for da hadde jeg finnet ut av det selv. Og så har jeg litt glemt det, men jeg kom på det i går, og da hjalp det meg, så nå kan jeg se ting på TV-en, så jeg lurer på om jeg skal sette på en film. Jeg lurer på om jeg enten har lyst til å se på disse live action, altså det kommer ikke til å se på begge i dag, men binde enten live action 101 Dalmatinere, ja, filmen med Jeff Daniels, og se på første, og så kanskje da se på film nummer 2 i morgen, eller så har jeg lyst til å se på Fantastic Four-filmene, så se på 1-en i dag og 2-en i morgen. Jeg klarer ikke å helt bestemme meg. Egentlig så hadde jeg fast bestemt meg på at jeg skulle se Fantastic Four, men så drev Guro og snakket om at hun og Petter hadde sett på den Cruella-filmen i går, og da fikk jeg litt lyst til å se på de 101 Dalmatinere filmene. Så jeg får se hva jeg bestemmer meg for. Men først skal jeg lage meg en kopp te. Thank you.
var veldig hyggelig på hos naboen sammen med Helene. Vi fikk skravla litt, og det alltid koselig. Nå det full ryddings her. Jeg har også fått sånne post-it-lapper av Pia, som hun har skrevet ned hva han har spist og hvordan han har sovet mens han har vært hos henne. For hun vet at jeg liker å føre det inn i den min baby-appen som jeg har. Så det jo veldig, veldig hyggelig det da. Petter driver og prøver å legge Mikkel. Han litt sånn til og fra her. Men kommer helt sikkert til å sovne etter hvert. Selvfølgelig kommer han til å sovne etter hvert. Det var teit sagt. Som du ser så det på tide å ta av neglelakken snart. Men jeg har utsatt det fordi... Dere har kanskje sett det, men jeg har plaster her for at jeg har klart å skjære meg på siden av tommeren. Og da frister det ikke veldig å putte fingeren oppi en sånn neglelakkfjerner-ting, for det kommer til å svi noe inn i granskauen. Så foreløpig så beholder jeg neglelakken på, og så får jeg heller bare være trendsetter med det at man ikke skal ha neglelakk på én finger. Eller så kan jeg jo bare ta på ny neglelakk på pekefingeren, men jeg tror ikke jeg kommer til å gidde det. For jeg har lyst til å skifte farge snart, men jeg må bare vente til det såret på tommeren har grodd litt grann. Dere kjenner meg i jul, og i år så har jeg kjøpt meg en juleplanlegger. Den har jeg kjøpt på Listedilla. Jeg følger jo på Instagram, så jeg bestilte igjennom der. Og den fin. Jeg likte også at han var såpass liten og tynn, for da betyr det at jeg kan faktisk ha den i veska hele tiden. Sånn tilfelle jeg kommer på noe jeg trenger å skrive ned. Så første siden så skal du skrive hvem han tilhører, og så skal du skrive hvordan du skal feire. Du kan skrive litt hva julen betyr. Så er det julebudsjett. En sånn to-do-liste med sånn som du kan huke av. Liker det, liker det. Og så julemeny. Bakeliste. Nå ikke vi sånn som baker faste ting hvert år, men i år så skal vi gjøre noe spennende, fordi at Petter har sagt at han vil gjerne ha en livesending på Instagram, hvor jeg og han lager sånn julematting. Blant annet vi skal lage sylte. Hva annet var det vi skulle lage? Jeg må ikke ta det på direkten. Jeg lager det jul da. Surkål og sånn, kanskje? Ja, surkål, sylte, rimba. Ja, altså det blir ikke på julaften selvfølgelig, folkens. Det gidder vi ikke. Men det kommer en... Ja, en livesending hvor jeg og Petter skal lage litt julemat. Så i hvert fall julemeny der. Handleliste, den lang, det fint. Julegaver. Og da kan du krysse av på mat han har kjøpt, pakka inn og levert. Og den det to sider på, det fint, for at man bruker jo, noen kjøper jo julegaver til veldig mange. Mine lister, her kan du lage egne lister. For eksempel gjesteliste til julaften og sånne ting. Det kjekt, det koselig. Jeg liker at det litt sånne steder som du kan skrive inn egne ting også, at ikke alt satt på forhånd. Og så det et lite sånn fint sitat bakerst her. Men den var så fin! Så nå gleder jeg meg bare enda mer til juleplanleggingen. Horn, Horn skal vi også bake på livesendingen, ja. Jeg sier nå takk for i dag. Nå skal jeg ta og redigere vloggen sånn at jeg kan få pakket bort PC-en og sånn. Og så skal vi rydde de siste få tingene her. Tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så ses vi i morgen. Klokka har blitt 10, og jeg synes jeg har vært veldig flink til å holde ut så langt, så nå tror jeg skal gå og legge meg. Jeg fikk en notification på telefonen min via den helseappen om at i løpet av de 9 neste dagene så skal jeg få mensen. Jeg håper vel kanskje det at mensen litt forsinket denne måneden, fordi, og jeg trodde jeg og legen min hadde vært flinke til å regne det ut, men jeg skal til legen torsdag neste uke, altså om en uke når dere ser det her. Og da, en av tingene jeg skal gjøre er at jeg skal ta celleprøve. Og jeg hadde egentlig tenkt å gjøre det forrige gang jeg var der, men da hadde jeg mensen. Så vi satte oss ned, og så trodde vi det at vi var veldig flinke da, til å regne ut når jeg kunne legge da neste timen, sånn at vi kunne ta celleprøven også, og at jeg ikke hadde mensen. Tydeligvis har vi vært ordentlig ræva på det da.
Så hvis jeg kunne fått mensen på fredag neste uke, det hadde vært fint. Det hadde vært fint. Men det gjenstår å se da, om flaksen fører meg. Eller hvis jeg får det nå, liksom, i løpet av de neste dagene, så er det over til jeg skal dit. Igjen, det tror jeg ikke kommer til å skje. Men jeg har sett litt kriser som har drivet å poppe ut, så jeg har liksom hatt mistanke om at mensen skulle komme snart. Men som regel så pleier jeg å få mensensmerter 2 dager før jeg får mensen, og det har jeg ikke hatt antydning til, så det kommer ikke riktig enda. Men nå skal jeg klø på skulderen, og så prøver jeg ikke å riste så mye på kameraet, men det funket jo ikke. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi.